Man kan også legge til fiender i spillet sitt. Da går jeg på en menu som heter for sprites. Velger den her, set my sprite. Trykker her for å gi den et navn. Trykker jeg på den bakerste boble her, der det står player, og så velger jeg enemy. Så trykker jeg på den grå ruta her for å få opp redigeringsvinduet. Da kan jeg tegne fienden min. Hvis ikke, så kan jeg velge en figur fra galleriet. Nå starter figuren min oppå fienden. Men jeg vil at fienden min skal starte her. Da går jeg på scene. Så velger jeg den her. Place my sprite on top of random. Så må den variabelen ha samme navn som den variabelen. Da trykker jeg her. Velger navnet på fienden min. Så trykker jeg her. Og da vil jeg at den skulle starte på portalen. Og det gjør den. Nå vil jeg at fienden skal følge etter meg. Da går jeg på en menyen her, sprites. Finn den her. Set my enemy, follow my sprite. Da må my enemy, det må være navnet på fienden. Så da trykker jeg her og finner navnet på den. Og my sprite, det må ha samme navn som spilleren min. Og da skal fienden begynne å følge etter meg. Men den fer ganske fort etter meg nå. Da kan jeg trykke på det plusstegnet her. Og her er hastigheten til fienden. Da kan jeg sette ned hastigheten. Så blir det litt enklere. Det neste jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal legge til at jeg taper spillet hvis at fienden kommer bort til meg. Da går jeg på en menyen her, sprites. Velger den her. On sprite of kind player overlaps other sprite of kind player. Velger den bakerste bobla, der det står player. Og her velger jeg enemy. Så går jeg på game. Finn den her. Game over. Lose. Og det den blokka her gjør, det er at hvis at spilleren min kommer bort til fienden nå, så blir det game over.